Det å vinne DNBs superlag, det var jo veldig spesielt. Vi ser veldig frem til det, og vi gleder oss. Vi var jo, vi skulle akkurat være med i trekningen, så plutselig vi meldte vi oss på. Så dagen etterpå så fikk vi melding om at vi vant, så det var jo spesielt og gøy. Og så blir det også veldig mye gøy vi får gjort også, å møte artister bak scenen og ja, få forskjellige ting og sånn. Vi gleder oss skikkelig mye til Fredrikstad Cup, og er klare til å ta pokal hjem til fyllingen. Vi har akkurat nå spilt vår første kamp her i Fredrikstad Cup, og det gikk så som så. Vi fikk ikke helt å stemme denne gangen. Vi har lagt en plan i forkant, men klarte ikke helt å følge den sånn som vi hadde håpet vi skulle. Altså, jeg tror kanskje det var det at vi ikke hadde så veldig mye vilje fra starten av, og det kan vi kanskje jobbe litt mer med da, til neste gang. Vi har vunnet alle kampene, så har Fredrikstad Cup vært en veldig sterk opplevelse. Og vi er veldig glad for at vi vant og ble trukket ut på DNB Superlagskonkurransen.